Og hjertelig velkommen tilbake til Psykogaming. I dag så er vi tilbake i Farmers Dynasty. Det er en veldig, veldig god stund siden vi sist spilte det spillet her. Siste gang jeg lastet opp en video der var 22. januar i 2018. Og nå er vi jo på den 20. januar 2019. Det er jo, altså det er over et år siden jeg spilte inn det her. Og så god som jeg var på den tiden der, så klarte jeg ikke å save etter jeg hadde filmet siste episoden. Så jeg måtte jo spille tilbake til der jeg var da. Men det har kommet en del forandringer til det spillet her siden sist jeg spilte. Blant annet så er låven her blitt litt annerledes. Den har ikke de kantene her lenger. De kantene her er borte. Det er jeg egentlig glad for, men her har vi de gamle kantene da, så det er ikke like greit alltid. Og så har det også kommet så vi kan sette på higher workers på jorden vår da. Men jeg, sånn, som jeg har forstått det, så må jeg få noe til må jeg få gjort noe på jordene først, selv. Men før jeg gjør noe som helst, så med høsting og sånn, så må jeg jo få tak i hengeren. Da må jeg ned til han kjæreste duden her nede, Steve. Fordi han har en gammel henger til meg, skjønner du. Men da må jeg jo selvfølgelig fikse noe for han da, igjen. Men det jeg tenker at vi kan starte med er bare å kjøre ned litt og starte på jobben. Så da ser dere når jeg kommer ned litt. Da var vi nede, vet du. Så må vi bare snakke med han kjæreste. Hello. Steve. Can I help you? I am new around here, looking for a job. Interested in farming machinery. Mmm, sounds good. These buildings are falling apart, and I know nothing about construction. I have an old grain trailer I can spare if you help me. Interested? Sure, ja, I'll do it for the trailer. Så da skal vi fikse både det drivhuset der og den loven der. Som dere kan se, så er de i jævlig dårlig forfatning. Så da er det bare å starte. All fixed. Good to hear that. Thank you. Now, you may take the trailer. It's yours. Thanks. See you around. Sånn. Da har vi fått hengeren, så da mangler vi bare å få kommet oss hjem og høste av jordene. Og så får vi jo da sått det. Jeg vet at det største jordet, det er det vete på. Og vete får vi en mye høyere pris på ned på Milla her, eller Mølla her, ikke Milla. Mølla her, der får vi $600, i stedet for oppå her som vi bare får 375. I tillegg til det at vi kan lage høyballer ut av det, da må jeg opp her og få hentet meg høyballhengeren, og så kommer det poppe opp en mission her nede, om at jeg kan skaffe meg en høyballmaskin. Når vi hopper opp, så er vi nesten bare nødt til å
til å få tatt det oppdraget så fort som mulig, så vi får den ballmaskinen vår. Siden jeg kommer ikke til å begynne å pløye og så hele pakka før jeg har fått lagd baller ut av det jeg gjorde. Siden det gratis mat til kuene mine når jeg kommer til å få, når jeg får det da. Og da slipper jeg å betale sykt mye penger for mat som jeg egentlig kunne tatt gratis. Men da ses vi når jeg kommer tilbake igjen. Så da kan vi straks begynne det å høste jordene. Men jeg vet ikke om jeg kommer til å få tid til å ha det i denne episoden her. Hvis jeg ikke rekker det i denne episoden her, så er det ikke verden at jeg bare legger det over i en annen episode. Men det er i hvert fall planen da, å få høsta det jordet her, som det er sådd hvete i nå. Og så eventuelt neste episode så kan vi jo høste kanabola i jordet. Eventuelt om vi får en dude til å gjøre det for oss. Men jeg tenker det at i neste episode så skal jeg fikse en av de byggene her. Og jeg regner med at det kommer til å bli den låven her. Fordi, altså, det er bare greit å ha et sted å lagre maskinene. Jeg trenger også å få fiksa den her. Den driver så her, så jeg kan begynne å så ting og tjene mad cash på det. Og så trenger jeg kuhuset mitt, så jeg kan få kur. Da har jeg basically mat hele tiden, og kan selge det og hele pakka. Og så får jeg jo manure i tillegg da, og da får jeg strødd det på jordet, og det blir bra. Så da er det vel egentlig bare å sette i gang med høstinga, tenker jeg. Må bare passe på ikke kjøre for fort, så jeg ødelegger veten min. Det er ikke bra. Men da går det litt sånn tregt, vet du. Der dreter seg allerede, vet du. Den jævla fucka headeren vil ikke senke seg. Men den senka seg jo i starten. Så får du poppe den opp igjen. Hva faen er det her for noe? For å ødelegge meg en drit fordi spillet er bug.
ferdig med det jordet her. Da vil jeg bare si tusen takk for at du har sett på videoen, og hvis du likte det du har sett nå, så kan du gjerne slenge en tommel opp, eller en tommel ned. Det bestemmer du helt selv. Vi setter pris, eller jeg setter pris på at du er ærlig. Og hvis du tar tommel ned, så kan du jo kommentere på hvorfor du ikke likte denne videoen her. Og hvis du generelt liker det vi gjør da, så kan du jo slenge igjen en like. Nei, så kan du abonnere, faen. Og så trykker du på den bjella ved siden av videoen, så hadde jeg blitt veldig glad. Tusen takk for at du så på. Ha det bra.